Jeg måtte inkassere noen tjenester for å få opplysninger om klåbandens mann her på stedet. Dimitri, en undergrunnskjendis, som ferdes like hjemmevant i kunstkretser som i lumske forbrytersmug. Han var en gang en ivrig ung kunststudent, som strevde med å utvikle sin egen visjonære stil. Dessverre var ikke kunstverdenen klar til hans kinetiske estetikk. Så han ga dem det de ville ha, og begynte å forfalske gamle mesterverk. Det var hans måte å straffe folk med dårlig smak på. Nå driver Dimitri en nattklubb på vestkanten, som med dunkende musikk, fargerike lysshow og et snev av fare lokker til seg unge, hippe gjester fra fjern og nær. Og et eller annet sted her er halefjærene til Clockwork gjemt. Hva Dimitri har tenkt å gjøre med Clockwork-delen, fatter ikke jeg. Men planene hans tar slutt i kveld. Sier jeg, Bentley. Det blir skikkelig gøy å robbe denne nattklubben. Jeg er like ivrig som deg, men før vi går inn, må vi gjøre litt rekognoseringsarbeid. Hva har du i tankene? Jeg har satt denne spesialantennen på tilfluktsstedet som hjelp til den første jobben, og hack oss inn på parabolantennene til Dimitri. Koordinatene for startlyset til oppdraget er sendt til kikkert walk-in din. Gå til den posisjonen, så skal jeg brife deg om målet ditt. Jeg er på vei. Sly, hvis du trykker på L3-knappen, du vet, trykker den venstre analoge spaken din, så jeg sender noen virtuelle markører inn i tyvemasken din, som hjelper til å finne fram. Hvis du ikke kan se noen markører, kan du bruke den høyre analoge spaken til å bevege kamera og se etter dem? Husk at utsikten alltid er best fra taket. Kommunikasjonsoppstilling, så vi får tilgang til databasen hans. Hvordan skal jeg liksom gjøre det? Først så må du komme deg på toppen av det tårnet. Så må du dreie parabolantennen, så den peker mot antennen min på tilfluktsstedet. Hvis du vil klatre i noe, så hopp og trykk på sirkelknappen for å ta tak. Prøv å klatre opp det røret. Greit. Hoppe og trykke på sirkelknappen for å klatre i rør. Jeg er med. Jeg har projisert hologrammarkører i nærheten av interaktive gjenstander, som denne parabolantennen. Når du er i nærheten av disse markørene, kan du trykke på sirkelknappen for å bruke gjenstanden. Kjempebra! Den første er i stilling. Jeg har uploadet den neste veiviseren til bildeviseren i tyvmasken din. Husk, du kan trykke på L3-knappen for å finne det neste målet ditt. Fascinerende! Den meldingen du nettopp fant er som en slags ledetråd. Jeg desifrerer den her i tilfluktsstedet. I mellomtiden, se om du kan finne flere ledetråder. Jo flere jeg har, jo lettere blir det å knekke koden.
bombemasken din ved å trykke på E3-knappen for å finne den siste parabolveiviseren. Husk at utsikten alltid best fra taket. Nei, hvis du vil begynne å løpe, kan du holde R1-knappen inne mens du går. Men vær forsiktig. Og lyden høy nok til at eventuelle vakter i nærheten blir oppmerksomme. Jeg downloader fra mainframen hans i dette øyeblikk. Åh, jeg har slikt å gjøre. Hva skal vi nå? Den neste jobben din å bryte deg inn i nattklubben og ta noen rekognoseringsbilder av halefjærene til Clockwork. For å komme deg inn, må du liste deg gjennom en gammel vinkjeller under byen. Greit, jeg går mot vinkjelleren.